Nå har det gått 10 år siden Anders Behring Breivik terroriserte Norge med terroraksjonen han utførte i Oslo og på Utøya. Han detonerte en bombe ved regjeringskvartalet og tok livet av 8 personer før han kjørte til Utøya, utkledd som politi. Fikk skyss over til selve øya, der han begynte å skyte ungdommene som var på AUF-leir. 69 unge folk mistet livet. 33 av de var under 18 år. Ingen glemmer den dagen, og ingen glemmer heller hvor de var den dagen det skjedde, og da de fikk vite om denne her forferdelige massakren. Jeg var her i Balestrand, hadde satt opp kamera, for jeg hadde fått et tidstoppsfilter som jeg skulle prøve lang eksponering utover noen gamle kaipåler her i Balestrand. Jeg monterte alt sammen og tok et 60 sekunds lang eksponering med det tidstoppsfilteret. Da visste jeg ingenting om det, og når jeg slo av kamera og la det inn igjen i bilen og skulle kjøre tilbake til Høyanger, så ringte telefonen, og da var det kona mi som ringte fra jobb og fortalte om at det hadde vært en terroraksjon i Oslo. Jeg var veldig spent hele veien tilbake igjen til Høyanger på hvordan dette hadde gått og hva som møtte oss på nyhetssendingene. Og det var jo selvfølgelig helt grusomt. Så senere har jeg sett at jeg tok det bildet. Exif-dataene viser at jeg tok det bildet 18.33 på ettermiddagen. Og tidslinjerapporten om det som skjedde den dagen viser at akkurat i det samme minuttet så blir Anders Behring Breivik arrestert på Utøya etter å ha drept 69 ungdommer, 33 under 18 år. Denne plassen her som jeg sitter på nå, det er denne plassen som minner meg om den, det forferdelige. Og disse pålene som står i vattnet symboliserer alle ungdommene som lå i vattnet, og både de som greide seg og de som ikke greide seg. Nå er det viktig at vi står sammen og støtter hverandre. At vi ikke lar frykten råde og kommer i oss igjennom denne forferdelige situasjonen som vi har opplevd.